Men vi klarer det. Vi har bra driv. Viktig å ikke stoppe. Jeg er så langt unna et sammenbrudd. Så langt. Jeg kan gå 4 meter, og så føles det greit. Og så kjenner jeg bare at det holder på å klikke for meg. Så går jeg 4 skritt til, og så går det greit. Og så klikker det snart for meg igjen. Jobbe, jobbe, jobbe! Kan jeg holde meg? Hold deg, Hanna. Klager deg! Klager deg borte! Hold meg, Hanna! Jeg trenger noe hjelp! Ja, kom igjen, da! Hold kjeft, Frank! Hva faen er du, Sla? Helvete, da! Skal jeg hjelpe deg? Gå! Gå, da! Nei, gå! Hva er du med til? Jeg klikker på deg! Faen, altså! Ja! Jeg hjelper deg! Nei! Nei! Takk opp! Faen! Jeg skal gå selv. Nei, hva er det med deg? La meg gå selv. Gå og ta på flagget, da! Faen, altså. Ok, nå er det skuddhål til finalen. Det var ikke meningen å være frem. Nei, nei, det går bra. Bra, jeg skulle snakke litt roligere til deg. Begge to. Jeg tror bare vi vil vinne. Yes. Glad i deg. Ja, bra, bra. Jeg vet ikke hva som skjedde. Vi var jo 10 meter unna flagget, og så bare klikket det for meg. Og så gikk det utover Frank, da, dessverre. Det som er så bra med oss, at vi bare blåser ut. Og så er vi der igjen med en gang. Det er det som er bra. Rikke vil så jævlig mye, og det er derfor vi passer så bra sammen.